Jeg heter Georg Skryten, jeg 18 år gammel, jeg kommer fra Stavanger, og jeg spiller bowling. Mitt høydepunkt må nok definitivt være U21-VM-gullet mitt, som jeg tok i sommer. Der jeg kjemper mot de beste spillerne i verden i U21-klassen. Og i tillegg til at det var så stor konkurranse og det varte i så lang periode, så måtte du liksom være mentalt forberedt på det. Og jeg synes det var en veldig sterk prestasjon, ettersom det også var mitt første VM, U21-VM. Så det må nok være desidert det høyeste, beste høydepunktet. Mitt forbilde det er farfar. Han holdt aldri på med bowling, men han har bevist gang på gang at det å jobbe hardt og sånt, det fører til bra resultater. Så jeg har litt for han med å jobbe hardt, og da oppnår du å vinne titler og sånt da. Gjengen min det er jo alle fra klubben og kretsen i regionen. Og i tillegg både folk som spiller bowling og hjemme i familien og venner. Så litt både de som møter opp i bowlinghallen og de som er hjemme. Jeg setter pris på absolutt alle som er der og støtter meg med bowlingen. Antidoping det er jo det at alle skal spille med at det skal være rettferdig da. At alle skal ha samme utgangspunkt, at det ikke skal være noen som skal dope seg og ha fordeler med å gjøre det. Sånn at det blir fair for alle. Mitt fremtidsmål det er det at jeg skal bare fortsette med bowlingen. Jeg skal fortsette å trene hardt, kombinere det med skole og eventuelt gjerne reise til USA og prøve å bli proff, om jeg ser at det er mulighet for det. Så jeg kommer egentlig bare til å fortsette med det jeg holder på med. Trene mye bowling og i tillegg så ha fokus på utdanning.